Da kan vi ønske hjertelig velkommen til dette skoleårets første webinar i regi av enheten FIX ved Universitetet i Oslo. Mitt navn er Bjørn Bolstad, og jeg jobber som senior rådgiver i denne enheten. Akronymet FIX står for forskning, innovasjon og kompetanseutvikling i skolen. I dag stiller vi spørsmålet ved læreres kunnskapsutvikling og hvordan lærere bygger denne, hvilke kilder de støtter seg på, og hva slags kunnskap som skoler og lærere tar i bruk. Du vil i løpet av webinaret møte to forskere, Maiken Risan og Guro Kirkerud. Så vil du møte to praktikere, Ann-Kristin Haug, som er rektor på Tangenåsen ungdomsskole på Nesodden. Og du vil møte Martin Johannesen, som har jobbet som lærer i mange år, som nå er pedagogisk rådgiver i Moss kommune, men som her først og fremst er med fordi han driver den podcasten, skolepodcasten i Norge, som har flest lyttere. Og vårt overordnede, litt tabloide spørsmål er altså om podcasten er i ferd med å erstatte bøkene i lærernes kunnskapsutvikling. Vi skal først henvende oss til Maiken Risan, som har jobbet i FIX i en del stilling som forsker. Maiken fullførte sin doktorgrad våren 2022 om ulike kunnskapsformer og kunnskapsmidler knyttet til lærerutdanninga. Men i dag, Maiken, har vi invitert deg fordi du har gjort en undersøkelse om læreres kunnskapskilder. Denne er manifestert i en artikkel som du har skrevet sammen med to andre forskere i FIX, Øystein Gilje og Eli Tronsmo. Og dere har altså undersøkt hvor henter lærerne sin faglige kunnskap og sin faglige inspirasjon fra. Dette kan du begynne med å belyse for oss. Velkommen, Maiken. Ordet er ditt. Tusen takk for det, Bjørn. Da skal jeg begynne med å dele skjerm. Der. Ja, tusen takk for det. Jeg skal da få lov til å snakke litt mer om læreprofesjons kunnskapskilder i endring. Og som Bjørn sa, så skal jeg da ta utgangspunkt i denne rykende ferske artikkelen fra Bedre skole, som jeg har fått lov til å skrive da sammen med Eli Tronsmo og Øystein Gilje, som også jobber her ved FIX da. Og denne artikkelen har da tatt sitt utspring i et ønske å finne ut mer om hvor lærere går for å finne kunnskap. Hvor går egentlig lærere for å bli inspirert, og hvordan kunnskapskilder er i hele tatt tilgjengelig, og hvordan kilder brukes. For å belyse denne tematikken så har vi da gjennomført en liten kartlegging av noen populære kunnskapskilder. Og denne kartleggingen bidrar da til å synliggjøre en del interessante endringer som få tidligere har belyst, mener vi da. Nemlig det er mangfoldet av tilgjengelige kunnskapskilder som finnes for læreprofesjonen. Og her kan vi også si at medie- og teknologiutviklingen har jo vært med på å skape veldig mange nye muligheter. For eksempel det voksne antallet podcaster og Facebook-grupper. Samtidig har vi også i denne kartleggingen vært interessert i å se litt mer på de mer tradisjonelle kunnskapskildene med da faglitteratur. Før jeg sier litt mer om det her med kunnskapskilder, så må jeg bare si noen ord om kunnskap. Læreprofesjonen har jo tidligere vært beskrevet som en profesjon preget av en individuell kunnskapskultur, og lærekunnskapen har ofte vært beskrevet som individuell og preget av erfaring og muntlig utveksling mer enn hos andre profesjoner. Samtidig så ser vi jo da en endring i måten kunnskapsdeling skjer på, i og rundt læreprofesjonen på. Og det er mange politisk initierte tiltak, for eksempel, rettet mot læreprofesjons kunnskapsarbeid. For eksempel har vi også den her desentraliserte kompetanseordningen. Da. Vi ser også et økt fokus og satsning på læreprofesjons profesjonsfellesskap. Og det her med kunnskapsarbeid som felles profesjonsprosjekt. Det er jo da interessant å spørre seg om det der å holde seg oppdatert på kunnskap i skolen i dag er et individuelt arbeid, eller om det også legges rette for å jobbe med ulike kunnskapskilder i profesjonsfellesskapene.
Og så var det greit å ha sagt bare at vi bruker i artikkelen, når jeg bruker denne presentasjonen, ordet kunnskapskilder, og med det mener vi jo da kilder for kunnskap. Man kunne jo også tenkt at andre ord hadde vært relevant, f.eks. kunnskapsressurser, men her er det altså kunnskapskilder vi bruker da. I arbeidet med denne artikkelen så har vi kartlagt utgivelser av det vi kaller mer sånn tradisjonelle kunnskapskilder, altså faglitteratur om og for lærerprofesjonen. Og da har vi sett på pedagogiske bøker utgitt av 5 forlag i årene 2019, 2020 og 2021. Og i den kartlagingen har vi da vært særlig interessert i hvem er det egentlig som skriver, og hva skriver de om. Og basert på bøker, de her tematikkene vi da fant, så har vi delt inn i 5 overordnede kategorier, som dere ser her. Og ikke overraskende så fant vi jo da at det er ansatte ved universitet og høyskoler som for det meste skriver bøker for og om lærerprofesjonen. Samtidig så fant vi også at det er en del skoleaktører som skriver bøker, og da særlig innenfor denne store, største bolken som heter bøker om sentrale aspekt ved lærerrollen. Der skriver for eksempel da lærere om det å være en drømmelærer, og de skriver også om sentrale aspekt ved kontaktlærerrollen. De her kategoriene tenker vi er interessant, fordi de sier noe om aktuelle og relevante tema for lærerprofesjonen. Vi ser også at det er en vekst av bøker som for eksempel handler om fagfornyelsen, sånn som programmering og tverrfaglighet. Og så har vi sett på det vi da har kalt for nyere kunnskapskilder. Og med dem så mener vi ofte da kunnskapskilder som er mer digitale. Her har vi da sett på for eksempel UDI sine kunnskapspakker, som er da illustrert her med en sånn vakker pakke. Og det her er jo en kunnskapskilde som er masse brukt i skolen. UDIs kompetansepakker er jo ment da for å hjelpe og støtte lærerprofesjonen i innføringen av fagfornyelsen. Og de tallene viser at de er veldig mye brukt, men at det varierer veldig. For eksempel så brukes det mye mer i Nord-Norge enn i Oslo-regionen. Videre så viser også evalueringen av fagfornyelsen at de her kompetansepakkene inviterer overraskende lite til å kombinere ulike kunnskapsressurser, f.eks. da forskning. Det vi også har sett på er Facebook-grupper og podkaster. Facebook og podkaster har blitt en veldig sånn sentral plattform for kunnskapsdeling på lærerprofesjonen, og det blir kanskje mest tydelig og veldig synlig under pandemiårene, da veldig mange gikk til Facebook for å dele undervisningsopplegg, for eksempel. Selv om mange av Facebook-gruppene er veldig store, så viser internasjonal forskning at det faktisk er en påtal som bidrar med innspill og deltakelse, og det kan synes at de aller fleste går til Facebook-gruppene for å få tips og triks og råd. Vi har også gjort en kortlegging av podkaster. Og vi har denne illustrasjonen også i artikkelen fra Bedre skole. Og da har vi sett på de her mer overordnede podkastene, og ikke de som går spesifikt inn på fag. Oversikten viser at det er stor gruppe som hører på podkaster jevnlig. Men vi vet jo veldig lite om hvordan denne kunnskapen faktisk da brukes inn i lærerprofesjonen. Derfor så gleder jeg meg veldig til at programlederen for den første podcasten her, Rekke opp hånda, skal snakke litt mer om det her med podcast og hvordan kunnskapen velges ut og hvordan den brukes i lærerprofesjonen. Blir det tips og triks? Finnes det en kobling mellom forskning og praksis, for eksempel? Og hvordan legges det eventuelt til rette for å få brukt denne kunnskapen inn i lærerprofesjonen? Denne artikkelen i Bedre skole, og denne presentasjonen her, da, belyser jo primært bruken av en del kunnskapskilder, basert på tematikk, omsetning, trafikktall og nedlastninger. Den skaper, håper, et godt utgangspunkt for å begynne å se litt mer på hvordan kunnskapskilder lærere faktisk bruker. Samtidig så kommer vi jo ikke med så veldig mange svar. Det er jo litt typisk for forskning. Helt til slutt så vil jeg derfor peke på noen muligheter og utfordringer, før jeg gir ordet videre til dem som kan komme med litt mer konkrete eksempel på hvordan det her kanskje kan skje ut i praksis. Det er jo klart at mangfoldet av kunnskapskilder absolutt byr på fantastiske muligheter. Lærere og skolefolk generelt
kan få veldig lett tilgjengelig kunnskap og oppdatere seg på tema som aktuell og relevant gjennom å bare lytte til en podcast på vei til skolen. Samtidig så fører også det her mangfoldet med seg noen utfordringer. Det å navigere og sette seg inn i nye kilder, det krever en kompleks kompetanse. For eksempel så det vanskelig å vite hvordan kunnskap som faktisk av god kvalitet. Og så vet vi også en del fra forskning om at det vanskelig å tilpasse ny kunnskap til sin egen profesjonsutøvelse. Og det kan være vanskelig å oversette og kombinere kunnskapskilder fra ulike ressurser, for eksempel forskning og praksis. Et sentralt spørsmål blir jo da om de her kunnskapskildene også brukes mer sånn for den individuelle interesserte lærer for å få litt inspirasjon, eller om de også oversettes og brukes og anvendes i profesjonsfellesskapet og kritisk utforskes sammen der. Jeg gleder meg veldig til at de neste innlagene skal gå inn på det her, og håper igjen at denne artikkelen og forskningen fra Bedre skole har bidratt til litt mer nysgjerrighet rundt å ta et dypdykk inn i mangfoldet av kunnskapskilder som tilgjengelig for lærerprofesjonen i dag. Takk. Tusen takk skal du ha, Maiken. Takk for en god innledning, og takk for at du avgrenser og presiserer begrepsbruken. Når vi sier vi har kalt det læreres kunnskapskilder, så kunne det også vært læreres kilder til kompetanseutvikling, kunne vi kanskje også ha kalt det. Og så nevnte du dette med kobling mellom forskning og praksis. Ser du det som en utfordring, eller i det dere har sett i materialet dere har sett, ser dere at her foregår det, eller er det et forsøk på dette? Jeg tenker det jo en utfordring vi ser ofte, og det jo noe vi jobber med i FIX også, det der å prøve å samle veldig gode praksiseksempel og erfaringer og blande det med forskningen, sånn at det blir relevant og faktisk føles relevant for profesjonsutøvelsen i det daglige livet i skolen. Det jo en evig utfordring, og vi ser jo også det der med for eksempel podcaster, så inviterer man ofte inn både forskere og praksisutøvere for å få til den der balansen. Så jeg tenker at det noe som mange vet er en utfordring, og samtidig også vet at det kan være en veldig fin balanse og en fordel å få til å kombinere. Så ja, vi ser at det mange som er bevisste, og at det fremdeles jobbes med å få til den gode balansen der. Da. Takk skal du ha. Det kommer et spørsmål her om denne artiklen med Bedre skole er tilgjengelig på nett, og svaret på det ikke enda, men den kommer til å bli det. Tidsskriftet Bedre skole legger ut sine utgaver i digital form noen måneder eller noen uker etter at de har kommet i papirutgaven. Så de som abonnerer på tidsskriftet, de har fått artiklen allerede. Dere andre må nok da vente til tidsskriftet Bedre skole publiserer denne digitalt. Tusen takk, Maiken, så langt. Og hvis du har vært hvis du har fulgt med på webinarene i til FIX, så har du ofte kanskje merket at vi starter gjerne med å bringe inn praktikere først, og så kommer forskerstemmen litt etterpå. I dag har vi snudd på dette, fordi når vi skal snakke om dette, så kan det være at noen av de begrepene som forskerne hjelper oss med, kan være nyttige å ha med. Derfor har vi nå invitert Guro Kirkerud. Både Maiken og Guro har jobbet med doktorgraden sin på Oslo Met. Det bør presiseres. Maiken avsluttet sin i vår. Guro er i, og ikke du er i innspurten, Guro, så nærmer det seg i hvert fall. Det du også kan vite om deg, er at du har også en solid fot i praksis. Du har jobbet som rektor, du har jobbet, eller jobber egentlig som pedagogisk rådgiver i Ringsaker kommune. Men her er du også invitert som forsker, nettopp fordi du også i doktorgraden din ser på dette med ulike kunnskapsformer. Hvordan er det når forskningsbasert kunnskap og praksisbasert kunnskap møtes, eller møtes de egentlig? Hvordan henger dette sammen? Vær så god, Guro, ordet er ditt. Takk. Da hadde vi litt tekniske utfordringer, så da skal Vilde hjelpe meg litt med den presentasjonen, så hvis vi kan kjøre i gang den, Vilde. Som du sa, Bjørn, så har jeg vært skoleleder i mange år, og jeg driver nå på en offentlig PhD-ordning og forsker på
lærernes læring. Og i den forbindelse så har jeg blitt kjent med noen begreper, teoretiske begreper, som jeg egentlig tenkte når jeg, så, liksom, når jeg ble kjent med den første gang, så tenkte jeg, hvorfor har jeg ikke hørt om dette før? Så jeg skal presentere tre begreper som har vært sentrale i arbeidet mitt, og så skal jeg si litt om de funnene jeg har. Så hvis du kan trykke en runde da, Vilde, for da skal jeg begynne med et begrep som er kunnskapsobjekter. Og veldig kort fortalt så er kunnskapsobjekter er, ja, i den, altså jeg har brukt det som et begrep som sier noe om hva slags problemer er det vi skal løse når vi skal bygge ny kunnskap i skolene. Min erfaring som skoleleder er at vi veldig mange av disse sentrale prosjektene som vi har vært med på, så, eller i større eller mindre grad vært frivillig med på, så har vi ikke pratet så mye om hva som er problemet vårt før vi har begynt å bygge ny kunnskap. Da kommer vi utenifra. Så det jeg som heter Setina sier, er at kunnskapsobjekter, det er situasjoner som er mangelfulle, eller som ikke er bra nok, eller som forteller oss at det er noe vi må finne ut av. Altså det er tilstander som inviterer til å bygge ny kunnskap. Og kunnskapsutvikling, det innebærer liksom å rette oppmerksomhet mot det objektet eller det problemet. Og engasjere seg i det. Og det er flere som mener at profesjonell læring, altså det må knyttes til de utfordringene og problemer som en profesjon har. Det er en løser, altså i mangler av problemer man har, samtidig som man da lærer nye ting ved å løse nye problemer. Så profesjonsfellesskap kan da forstås som et fellesskap som jobber med sånne kunnskapsobjekter sammen på tvers av nivåer og organisasjoner. Så kommer litt tilbake at det er mer sånn praktisk forståelse av dette begrepet, men hovedbudskapet er at profesjonskunnskap i stor grad bør bygges rundt de utfordringene du har som profesjonsutøver, eller som profesjonsfellesskap. Så kunnskapsobjekter er det ene begrepet. Og så kan vi gå videre, for jeg skal snakke om horisontale og vertikale kunnskapsdiskurser. Og da er det greit bare å ha tenkt gjennom hva en diskurs er, og uten å gå i dybden på det, så tenker jeg at vi er alle medlem i noen diskurser. Altså i et fellesskap der vi har litt felles språk, felles handlemønster og tenkemåter, der vi liksom opplever oss som litt sånn som en del av et fellesskap, der vi tenker og snakker og handler litt likt. Og når vi er en del av en diskurs, da har vi det ganske fint sammen med de som er i den diskursen. For da forstår vi verden litt likt, og vi bruker litt samme språk, og vi har litt like forståelser. Og det å utvikle kunnskap kan hende at det handler ganske mye om å forstyrre en sånn diskurs. Altså få noen nye spørsmål, få noen nye begreper som du ikke helt skjønner, og få noen spørsmål som du her litt støtt skjønner, kanskje. Og Basil Bernstein, han sier at utdanningskunnskap, det utvikles i ulike diskurser som bør forstyrre hverandre. Og da skal vi veldig kort se på forskjellen på en horisontal og en vertikal kunnskapsdiskurs. Så da kan du trykke videre. Den horisontale kunnskapsdiskursen, sier Bernstein, det er den diskursen der vi har et litt sånn hverdagslig, praksisnært, erfaringsbasert språk, og er opptatt av den kunnskapen som vi bruker for å løse de problemer vi står i. Den er ganske ofte spesifikk, for den handler om liksom situasjon i et bestemt rom, eller i en bestemt situasjon. Altså den er kontekstavhengig. Så den kunnskapen du trenger 7A, det er ikke sikkert det er akkurat den du trenger 7B, for der er det noen andre individer og noen andre situasjoner. Kunnskapen i horisontale kunnskapsdiskurser er ofte innvevd i arbeid med å løse problemet. Den er ofte muntlig, og noen ganger så er den taus. Vi har pratet en del om lærernes tause kunnskap, og den er lite strukturert. Nettopp fordi at den endrer seg fra minutt til minutt nesten, hva du trenger av kunnskap. Denne type kunnskap den utvikles når mennesker løser problemer sammen og blir kjent med hverandres repertoar av løsninger. Altså det er mye modellering, du kan se på hvordan kollegaene dine jobber.
Og den her kunnskapen da, I en horisontal kunnskapsdiskurs, den kommer primært til å uttrykke handlinger. Og den sirkulær, det betyr at den bidrar til å løse det problemet du har. Men når du har løst problemet, så bygger du ikke videre ofte på den kunnskapen, sånn teoretisk sett. Da går du videre, og så løser du nye problemer. Og så lærer du noe da, erfaringsmessig, jo lenger du jobber, og til mer bevisst kanskje du på hva slags kunnskap det du bruker. Jeg tenker at mange av oss som har jobbet I skolen, både lærere og skoleledere, tenker at den horisontale kunnskapsdiskursen ganske sentral I skolehverdagen. Og så kan vi gå over på den vertikale. For I vertikale kunnskapsdiskurser, da, der det mer rom for denne vitenskapelige forskningsbaserte kunnskapen, sånn som jeg som forsker nå driver med. Etter å ha vært 20 år som ungdomsskolerektor, så skal jeg nå drive og forske. Og det innebærer at jeg sitter rolig, og jeg har ro rundt meg. Jeg setter meg inn I teori og forskning, sånn at jeg vet hva slags felt jeg jobber innenfor, og så skal jeg bygge videre på det. Det sammenhengende og systematisk arbeid, og det kommer til uttrykk I en eller annen type språk, og ofte skriftlig. Og så det ganske ofte viktig å komme fram til litt sånn kontekstuavhengig kunnskap egentlig, altså komme fram til kunnskap som kan brukes I flere rom, og som kan brukes I, altså som man tenker liksom sant I mer enn akkurat det ene klasserommet. Denne type kunnskap består av evidens, og så består den av begreper og modeller som vi kan ta I bruk for å øke innsikten og få dypere forståelse, I det vi driver med. Personlig så har jeg veldig stor glede av å bruke teoretiske begreper til å prøve å forstå hva det egentlig driver med ute I praksisen der. Og dette utvikles jo da I veldig regelstyrte og strukturerte prosesser der ny kunnskap bygger på eksisterende. Så når jeg nå driver og skriver denne siste artikkelen min, så det mange som skal mene noe om den og se på den og drive en type fagfellevurdering. Der den sikrer at det jeg kommer frem til, høll mål på en måte. Og som sagt, dette kjent å uttrykke språklig og ofte skriftlig som beskrivelse av virkeligheten. Og dette litt sånn lineært arbeid. Ok, da går vi på neste. For det viktig da, å tenke at profesjonskunnskap det består av begge deler. Og det bygges både I horisontale og vertikale kunnskapsdiskurser. Og du må liksom sette, altså kunnskap fra den ene diskursen må sette seg sammen med kunnskap fra den andre. På måter som gir mening. Og så har jeg bare illustrert det møtet med disse pilene som illustrerer at det litt sånn lineære, strukturerte arbeid. Som skal matche dette sirkulære horisontale kunnskapen vi har, og det vanskelige møter, og det tror jeg vi alle har erfart. Og det dette forskningen min handler om, hvordan det så møte av deg. Så da kan vi si litt om de funnene jeg har foreløpig, og det I den første artikkel som det ligger med en link til på dette bildet der, så har jeg fokusert på 4 skoleledere, der jeg fant at, jeg kan ikke gå for langt inn I den forskningen da, men jeg fant at en av de skoleledere ganske sånn horisontal I hugget, vil jeg si. Og vedkommende mente at han trenger ikke så mye av denne vertikale teoretiske kunnskapen for å drive skole. Han mente egentlig at de kunne nok, uten å få så mye innspill utenifra. Og så var det en skoleleder som mente at når det kom sånne kompetansepakker da, som Maiken pratet om I sted, så hadde han veldig tro på at hvis lærere gjennomførte den kompetansepakken akkurat sånn som det stod I beskrivelsen, så ville det skje vidunderlige ting på skolen hvis han bare gjorde det til boka. Da. Altså han var ganske vertikal, han hadde veldig tro mot beskrivelsene. Og så var det en skoleleder det var to. Som koblet dette, og som plukket fra noen kompetansepakker for å få det til å passe inn I de problemer de hadde på skolen sin. Og så skjønner de at
jeg opplever at de får ganske mye mer ut av det når de klarer å koble det vertikale og det horisontale. Dette kan lese mer om da, i denne artiklen hvis du vil. Og så tar vi neste. For det noe funnet fra, den, fra et bokkapittel som jeg, som jeg har skrivet, og der står det en henvisning nede på der. For noe av det jeg finner på lærernivå er at veldig mange lærere prøver å jobbe på måter som hører hjemme i en vertikalt kunnskapsdiskurs. De leser, og de reflekterer, og de forholder seg til teori. Men så sier de selv at vi leser, og vi prater og prater og prater og reflekterer, men vi endrer i veldig liten grad praksis. Så den kunnskapen som kommer fra det vertikale, den kan være ganske problematisk å oversette til det horisontale. Og så er det ganske ofte at det viser seg at det er samarbeid mellom praksisfeltet, skoler og høyskolesektoren for eksempel, der en ikke har snakket om hva er det som er problemet vårt. Så det å avklare kunnskapsobjektet, det er flere av de jeg har sett på som ikke har gjort det. Og det er noen lærere som selv tror at de er kunnskapsobjektet. Er jeg på overtid nå, Bjørn? Nei. Det går greit. I alle fall, noen lærere tror at det er dom som er kunnskapsobjektet, det er dom det er noe gærlig med, og som ikke er bra nok, og som det må gjøres noe med. Noen av de lærere jeg prater med, eller intervjuene, de ser også på kompetansepakka som kunnskapsobjektet, det er det som er problemet deres, som de må løse. Og så er det heldigvis, vil jeg si, noen som ser på egen praksis, noe som skal bli bedre og forbedres. Og så i dette bokkapitlet der, så ser jeg liksom at mange lærere synes det er vanskelig i en sånn horisontal kunnskapsdiskurs. Da. Så er det ganske vanskelig å drive med veldig systematisk arbeid etter sånn resultat. Ja, i dette prosjektet som jeg har ført, så er det mye kartleggingsresultater. Der skal liksom se utvikling fra år til år. Og det er mye vanskeligere i en horisontal kunnskapsdiskurs enn det er i en vertikal. Fordi at ting har endret seg så mye fra år til år. Nå skal jeg få bekrefte spørsmålet. Gud, du er stengt på overtid, men det var så interessant å høre på, så vi glemmer av det tiden også. Tusen takk så langt. Jeg har både lest kapitlet som du har referert i boka, og hørt det, og jeg tror også at dette er kanskje noe man skal være bevisst både innenfor forskning og innenfor praksis. Når disse to kunnskapsformene skal møtes, er de, hvis jeg kommer litt tilbake til det også, om de faktisk bør flytte hverandre. Tusen takk så langt. Du kommer også til å være med oss i en avsluttende samtale. Og til dere som ser eller følger webinaret, dere har kanskje allerede oppdaget, det er mulig å stille noen spørsmål i chatten eller i det som heter Q&A. Altså spørsmål enten til enkeltinnledere eller generelt. Vi skal prøve å ta opp noen av dem igjen mot slutten, hvis dere har slike. Nå har vi hatt to forskere som har snakket litt teoretisk, men forhåpentligvis opplysende. Vi skal ut i praksis. Og da skal vi snakke med Ann-Kristin Haug, som er rektor på Tangenåsen ungdomsskole i Nesodden kommune. Og utfordringen vil jeg høre at du skal si noe om Ann-Kristin er på den skolen hvor du leder, der jobber dere i et profesjonsfellesskap med å utvikle læreres kunnskap. Hvordan spiller disse ulike kunnskapskildene og kunnskapsformene inn? Hva gjør dere i praksis? Vær så god, Ann-Kristin. Tusen takk skal du ha, Bjørn. Jeg må jo si det har vært veldig interessant å høre på både Maiken og Guro før meg. Det er veldig gjenkjennbart, den teorien dere snakker om og de tingene som dere forsker på, det kjenner vi i skolehverdagen hos oss. Jeg skal snakke litt om hvordan vi utvikler kunnskap hos oss, hvordan kunnskapsarbeidet ser ut på vår skole. Skal jeg dele en PowerPoint med dere? Sånn. Min skole er en mellomstor skole, ungdomsskole med tre paralleller. Og vi har alt i alt 34 lærere, noen på fulltid og også noen på deltid. Så det er varierende hvor mange som kan være med på den felles utviklingstiden vår. Jeg skal se på eller det som blir viktig å snakke om i utvikling av kunnskap på skolen, det er profesjonsfellesskapet.
Og på vår skole så er det i den vi har felles, det er vår felles utviklingstid som består av 2 timer i uka. Så det er ganske begrenset hvor mye tid man har sammen på en skole i skolehverdagen til å faktisk jobbe med kunnskapsbasert arbeid og kunnskapsutvikling felles. Det foregår også mye annet på trinn, og det foregår mellom lærere, men den fellestiden man har sammen, den er ganske begrenset. Det er viktig, profesjonsfellesskapet, fordi det er nettopp dette, og det så vi kanskje spesielt i forbindelse med pandemien også, hvor profesjonsfellesskapene ble litt isolerte og ble litt basert på trinn og enkeltlære, hvor viktig det er at som skole at man kan jobbe sammen for å diskutere, for å drøfte og for å utfordre hverandre. Hva vi jobber med på skolen, hvor vi henter innholdet fra, det er ulikt. Jeg har bare skrevet noen eksempler her som er kanskje helt innlysende, men fagfornyelsen og læreplanverket er jo det vi kanskje jobber aller mest med, å forstå og oversette og finne ut av hvordan ser dette ut på min skole, hvordan ser det ut på Tangenåsen ungdomsskole, når vi jobber med dybdelæring, når vi jobber med kritisk tenking, når verdiene er satt ut i spill. Så der er et stort hav av innholdsmessig karakter da. Så er det selvfølgelig vårt behov, hva vi ser på skolen, hvor er det skoen trykker hos oss. Vi har hatt en runde på det nå i oppstartsdagene våre og i begynnelsen av skoleåret for å sørge for at den lille tiden vi har sammen, at den skal føles relevant. Og være med på å skape motivasjon også for å drive dette kunnskapsarbeidet. Så vi har landet på tverrfaglig tema, fordi det er et begreper på vår skole som forstås ulikt på ulike trinn, og også blant ulike lærere. Så det er et område vi ønsker å se litt belyse, sette søkelyset på i år. Og så er det å utarbeide og utvikle en mer felles vurderingspraksis hos oss. Så dette har vi bestemt selv at vi skal jobbe med. Jeg har skrevet digital transformasjon. Det er jo noe som kommer helt av seg selv, fordi utviklingen innenfor det digitale skjer så veldig fort. Som vi ønsker eller ikke, så er det viktig å utvikle en kompetanse og utvikle ferdigheter sammen innenfor det digitale. Så er det selvfølgelig de lokale planene og prioriteringene også som er med på å sette dagsorden på utviklingstiden vår. Som dere skjønner, så blir det viktig her å ha noen åpne tider hvor man kan justere litt og være litt fleksibel i forhold til hva man jobber med og hvordan prioriteringene skjer. Så til det veldig viktige på min skole, jeg vet også på andre skoler, det er plangruppa som faktisk jobber med planlegging og gjennomføring av utviklingstiden. Plangruppa kan bestå av ulike personer. På min skole så består den av ledelsen. Den består av trinnlederne, det er 3 stykker. Og så er det 2 lærere som har en spesiell interesse innenfor ulike temaer. Vi prøver også å få med tillitsvalgte, der det er mulig å få med tillitsvalgte. For å være med og sette agenda og også planlegge for disse utviklingsmøtene og kunnskapsarbeidet. DKOMP, der sammen med utviklingsveilederne, vi har lærende nettverk. Der henter vi også materiale for ideer og motivasjon, også for skolens plangruppe til å drive arbeidet på vår skole. Og så er det viktig for oss å sende lærere på kurs og samlinger, for vi ser at det har en innvirkning på motivasjon hos lærerne. Og også det å øke kompetansen på skolen bare gjennom en kunnskapsdeling på tvers. Et eksempel på hvordan en sånn felles utviklingstid fungerer hos oss. Jeg skal bruke et eksempel nå i overmorgen, så skal vi ha en økt som baserer seg på tverrfaglighet og tverrfaglig arbeid. Det bruker vi sammen med en internasjonal uke, så vi tar noe som vi kobler sammen et behov hos oss, det er for å planlegge en internasjonal uke. Den er ganske stor, et stort arrangement. Det er en prosjektuke, og det skal også ende opp i elevarbeider som skal være en utstilling til foreldre. Så vi bruker det som grunnlag, og så får vi inn en liten teoretisk tilnærming til
dette arbeidet gjennom plangruppemedlemmer. En av de har vært på et fikseminar på tverrfaglig tema og tverrfaglighet før sommerferien, som vi ikke rakk å bruke i delingstiden da. Så hun skal holde et innlegg, og så er det en av lærerne våre som jobber på et trinn som har kommet veldig langt i å tolke og utforske dette med tverrfaglig arbeid og prosjektarbeid, som skal dele et eksempel. Og den innledningen som de har, de henter jo, det sier noe om hensikten med det arbeidet vi skal inn i nå. Det er to økter planlagt før jul, og så blir det et par økter også i etterkant, i etterjul, som vi skal jobbe med tverrfaglig arbeid og utvikle en forståelse, en dypere og kanskje mer felles forståelse for det. De to lærerne som skal snakke, de forklarer og de henter modeller fra forskning, men den er ikke en forskningsbasert innledning, men den viser til og henviser til. Etter en innledning hvor teori blir hentet fram, modeller blir hentet fram, så er det et stykke arbeid som skal gjøre individuelt med å reflektere litt rundt hvordan min praksis ser ut i forhold til det jeg nettopp har hørt om tverrfaglighet og tverrfaglig arbeid. Og så er det en felles refleksjon på trinn rundt det samme. I etterkant av denne refleksjonen så går man inn på på selve planleggingen av internasjonal uke hos oss. Og det er selvfølgelig en forutsetning at deler av det som er snakket om og drøftet etter den felles innledningen, at det blir tatt med inn i arbeidet med den uka. Så som jeg sa, om etter høstferien så skal vi inn i en ny sånn økt, hvor vi da lager en oppsummering på det arbeidet som er gjort, på de refleksjonene som blir tatt både individuelt og sammen på onsdag, og bruker dette inn i videre arbeid for å planlegge internasjonal uke eller eventuelt en annen prosjektuke. Der er det litt fleksibilitet på hvordan vi går fram videre. Så dette er et veldig typisk eksempel på et stykke arbeid i å utvikle kompetanse og kunnskap hos oss. Veldig nært knyttet inn mot praksis og det behovet vi har i klasserommet, for det er det som ofte gir best resultat. Kunnskapsgrunnlaget vårt, det er jo i hovedsak erfaringsbasert. Det handler også om, jeg vet ikke om det var Guro som snakket om den tause kunnskapen, det handler ofte om å få uttalt den kunnskapen man har, sette av tid, organisere arbeidet slik at man kan få delt da, i profesjonsfellesskapene våre, både erfaringer om tverrfaglighet og tverrfaglig arbeid i denne omgangen. Så det er viktig, gjøre uttalt kunnskap. Og også så bygger det på hva som er behovet og det som er nært klasserommet. Den forskningen som brukes, den er allerede bearbeidet. Her er det FIX som har vært å sette på det for oss. De har valgt ut hva som kan være viktig, og vi har tatt det videre og bearbeidet det videre også. Modeller om tverrfaglighet og tverrfaglig arbeid, det bruker vi. Det er kanskje ikke forskningsbasert, men det gir i hvert fall et blikk på hva et tverrfaglig arbeid kan se ut som. Og det kan også roe lærere som tenker det blir veldig mye med disse prosjektene. Og det kan gi rom for å utvikle egen praksis og egen innstilling til tverrfaglig arbeid. Ved at vi videre bearbeider det her på skolen. Ja, dette så er det jo en viktig lederoppgave. Det er både å løfte og synliggjøre behovet, og også legge til rette for at denne utviklingen kan skje, stille de riktige spørsmålene. Jeg kan heller komme tilbake til det. Helt til slutt, nå vet jeg ikke hvordan det står til med tiden, men helt til slutt så tenkte jeg skulle dele et eksempel på å bruke sosiale medier. Som Maiken nevnte, så er Facebook en side hvor man henter mye inspirasjon og motivasjon. Jeg vet ikke hvor mange som deltar fra min skole, men i hvert fall så hentes det mye, mye inspirasjon der. Og dette var det eksempelet jeg bruker nå. Det var oppstart på 8. trinn i fjor, altså etter pandemiåret. Hvor en av lærerne har hørt på en podcast i sommerferien som går på dette med hvor viktig relasjoner er, og hvor viktig relasjon og kunnskap om den enkelte elev er for å sette gode læringsmiljøer.
Denne læreren er veldig motivert, forteller om innholdet og forteller om sin opplevelse av det, og at dette har hun lyst til å prøve inn i sin oppstart med nytt 8. trinn. Det er flere lærere som hopper på dette, hører på podcasten, og det går fra å være en lærer som har hørt dette i sommerferien, til å bli en helt bevisst handling på dette trinnet, om at ja, nå skal vi inn i oppstartsdagene våre, og vi skal få en god individuell kunnskap om hver enkelt elev. Det har gjort noe med oppstarten på det trinnet, og har satt en markør også for det videre arbeidet med læringsmiljø. Preget oppstarten, og at man kom mye tidligere med det å bli ordentlig godt kjent med den enkelte elev enn det man har gjort tidligere. Det var det jeg tenkte jeg skulle dele med dere i første omgang. Ja. Tusen takk til deg. Et tydelig bilde på hvordan dere jobber, og du avslutter med si hvordan en podcast har fått betydning, hvordan det har vært en kilde som har på en måte begynt å leve sitt liv på deres skole. Og det bringer oss inn til vår siste innleder, nemlig Martin Johannesen, som Maiken sa det innledningsvis, Martin, hun viste lyttertall og antall episoder og så videre, og der ligger jo faktisk Rekaponna på topp av den lista. Gratulerer med det. En særdeles hyggelig oversikt, synes jeg. Vi har egentlig invitert deg hit fordi det du nå har hørt om ulike kunnskapsformer og kunnskapskilder, du bringer inn både forskere og praktikere. Kan du si noe om hvordan tenker du når du bygger opp på, når du lager en serie med podcaster, hvilken betydning skal dette få for læreres profesjonsfellesskap? Ja, det skal jeg gjøre. Takk for invitasjonen. Veldig hyggelig å kunne si noe om dette her som jeg bruker veldig mye tid på. Fordi en podcast, den lager seg jo ikke selv om det kanskje høres sånn ut. Når man hører den, så høres det veldig greit ut, men det alltid noe tankearbeid og sånt i forkant, og man finner gjester og alt det der. Og det et sånt spørsmål jeg får veldig ofte, er om det tar lang tid. Og det ja og nei, det tar tid. Hvis jeg teller minutter, så er det sikkert ganske mange minutter i løpet av en uke. Men det føles ikke som det er så lenge. Og det tror jeg har med min egen motivasjon å gjøre, særlig da knyttet til formidling. Og jeg har jo jobbet 18 år i klasserommet, så jeg har alltid tenkt på meg selv som en formidler i klasserommet. Da. Og da formidler ment som en som er et bindeledd mellom en kunnskap og et publikum. Da. Og det publikummet kan jo være elever, eller det kan være lyttere til podcasten, eller leser av en kronikk eller bok. Man har i hvert fall et bindeledd, da, og lærerrollen er veldig på det, synes jeg. Noen episoder får veldig mange flere lyttere enn andre, og det tenker jeg har med relevans å gjøre. Altså, veldig mange opplever akkurat den episoden som relevant. Jeg har en episode, en av de første som jeg spilte inn, som var med Terje Ogden om utfordrende barn. Og den topper helt klart lista på en antall nedlastinger. Da. Og den som har blitt lyttet mest til nå etter sommerferien er en episode om uro i klasserommet med Magna Ødegård fra Høgskolen Innlandet. Da tenker jeg det er relevans. Det er mange som har lyst til å knekke den gåten. Hvordan får jeg bukt med uro i klasserommet? Og hva er god uro? Hva er liksom destruktiv uro? Sånne ting. Men jeg tenker også at podcast er en veldig sånn lett tilgjengelig måte å tilegne seg kompetanse på, som jeg hørte her fra skole på Nesodden, hvor en lærer har hørt på en podcast, blitt begeistret og delt den med andre. Og det hører jeg jo ofte, rett og slett, at Rekaponna-episoden har blitt brukt aktivt på skoler, enten at rektor har sagt lytt til denne episoden, så har alle gjort det, eller at den også er inne på lærerutdanningene. Jeg vet i hvert fall 3 eller 4 som har ulike episoder som pensum, da. Og det er jo fordi, tenker jeg, at da kommer dette her som et supplement til faglitteraturen og fagartiklene og alt sånt. Og som jeg tenker kan være et godt supplement, for det er ikke fordi at du blir utlært i et emne ved å høre på en podcast, men du kan bli nysgjerrig på en bok som kanskje blir omtalt, eller en artikkel som blir omtalt, eller som er utgangspunktet for episoden, og som du ellers ikke ville lest, fordi du ikke hadde sett akkurat den dagen i VG, så var det en god kronikk, men da var du opptatt elever, så du fikk ikke med deg det. Så man kan hente det opp litt sånn også.
Men det som jeg tenker også, som viktig, både når man driver med podcast og som lærer, at vi modellerer hele tiden. Og jeg jo ikke journalist. Jeg lærer, så jeg vil jo da snakke med gjestene hans samtale, og ikke et sånt kritisk intervju, hvor de på en måte må stå skolerett for den kronikken de har skrevet. Da. Og det en form for dialogisk pedagogikk, tenker jeg. Og da må jeg liksom også benytte anledningen, siden det 101-årsdagen til selveste Dag Freire i dag, og ta det inn, for han står jo i bresjen for den dialogiske pedagogikken. Og han, for han beskrev undervisningen som en sånn en strøm av tomme ord, som elevene fylles opp med sånne små informasjonsbiter, som de på en måte arkiverer et eller annet sted, og som bare egentlig helt sånn livløse repetisjoner, da, sier han. Og hans alternativ jo da en skole der læreren skal være som en elev, likestilt, og sammen som skal de utforske virkeligheten, for å nå frem til en kritisk forståelse av omgivelsene. Og det tenker jeg det også en podcast-episode kan være det, selv om jeg ikke stiller de kritiske spørsmålene, så kan det være at den gjesten som i denne episoden har skrevet noe meget kritisk om skole, for eksempel. Og ja, og det at læreren skal lære gjennom dialog med elevene, tenker jeg viktig. Og da i et profesjonsfellesskap på en skole, så tenker jeg at lærerne skal lære av lærerne også. At bli gode på å dele ting du finner som du selv synes har vært nyttig, så tenker jeg det bra. Og så Bjørn kommer på her igjen, det betyr at de ute. Det betyr først og fremst, Martin, at det interessant å høre på. Jeg har et spørsmål til deg, og det går akkurat på det siste her. Dette med den kritiske stemmen. Mm. For du sier ganske tydelig at det ikke din motivasjon ved podcastene. Det mer å løfte frem og ha den gode samtalen, og kunne ha gode eksempler og være inspirasjon for lærere. Og så sa Guro tidligere her at disse to diskursene bør forstyrre hverandre. Forskningen og praksis bør forstyrre hverandre. Men da oppfatter jeg som at du ser ikke det som din rolle i podcasten å på en måte være en sånn forstyrrende faktor. Er det mer at du kan være en byggende eller en positiv faktor, hvis man kan sette opp det som en motsetning? Ja, jeg noterte meg det at det mer sånn på kryss og tvers kunnskapsdiskurs. Alt ettersom hvem som gjest, det en forsker som gjest, en leseforsker for eksempel, så snakker vi om lesing utifra den kompetansen den personen har. Og da jo min jobb egentlig å stille oppklarende spørsmål hver gang det blir brukt et begrep for eksempel. Og det for å inkludere de som ikke kan dette begrepet fra før, men når du har hørt podcasten så har du lært det begrepet uten at du vet det på en måte. Ja. Så. Og i så måte så det vel kanskje riktig å si at du som podcastvert, hvis du har en forsker som gjest, så kommer du fra praksisfeltet, blant annet ønsker å få forklart begreper eller å få ting utdypet i sånn måte. Nemlig, og jeg har et begrep som jeg driver og enda ikke helt har forstått, og det det her med frihetsgrader, som Øystein Gilje og du også, Bjørn, har referert til. Og jeg har til og med hatt en episode med Øystein Gilje hvor han forklarer dette, og jeg forstår det ikke helt fremdeles. Nei. Og det kan være at da er det noe vi skal fortsette å jobbe litt med, og så vi får se kanskje en gang i fremtiden skal vi kunne utdype dette begrepet tydeligere. Ja, men jeg tenker at også det med å bare skyte ned med podcast, at det jo veldig lett og enkelt, mange hører på dette her på vei til jobb og sånn, men en annen ting at de velger jo selv den episoden de har lyst til å høre på, og jeg snakker jo også med flere som har hørt på episoder flere ganger, fordi de synes den gjesten hadde veldig mye bra ting å komme med da, som de kan og synes det var fine måter å beskrive noe på, for eksempel en leseopplevelse eller hvordan han uteskole i dag, som de liksom ikke hadde tenkt på. Da tenkte jeg det. Ja. Så langt, tusen takk til deg, Martin. Du skal få lov å bli i ruta, så skal jeg be om at de andre bidragsytterne også slår på kameraene sine. Skal vi se om vi alle sammen blir plassert omtrent likt på et slags etter bildet her. Fordi vi har invitert dere til å belyse spørsmålet om kunnskapskilder i vidforstand på ulike måter. Og Guro har hjulpet oss inn i, som du sa, Guro, særlig to begreper. Det ene disse vertikale og horisontale kunnskapsdiskursene, og det andre dette med objektet, kunnskapsobjektet. Du startet med å si at
at man bør knytte kunnskapsutvikling til det som er vanskelig, det man sliter med. Er det Martin opplever når han, når du sier at den podcasten som flest nytter på, det er blant annet, det har med relevans å gjøre, og det har med hva man opplever i klasserommet? Jeg tror jeg skal spørre deg, Guro, eksempelet som Martin kom med fra Terje Ogden, er det et eksempel på at man knytter kunnskapsutviklingen til det man selv opplever som en utfordring? Ja, det vet jeg jo ikke, men jeg synes det lov å tenke det, at den har en utfordring, og så passer den podcasten veldig godt inn mot den utfordringen han har, og da tror jeg det lettere å tilegne seg ny kunnskap og oppsøke ny kunnskap, hvis den faktisk har en situasjon som den trenger å løse. Da. Mm. Og podcast, jeg tenker liksom at podcast på mange måter, litt sånn som Martin sier, også, at det, er en slags, det kan være et møterom, mellom den horisontale og den vertikale kunnskapen på en måte, altså du kan ta opp et bestemt tema eller et bestemt kunnskapsobjekt da. Og så kan du innhente den kunnskapen du trenger i forhold til det objektet. Jeg skjønner at dette er begreper som er litt sånn akademiske, men jeg tror det gir mening, og jeg tror det er lettere å bygge kunnskap rundt et problem som du synes du har enn et problem som noen andre kanskje synes du har. Ann-Kristin, et spørsmål til deg, for du ga oss et eksempel på hvordan dere selv på skolen hadde valgt tematikker og på hva som var deres skoles ønsker. Og så har Guro også sagt noe om at, som jeg sa tidligere, forskning og praksis bør forstyrre hverandre. Opplever dere at den forskningen, eller du brukte begrepet at dere viser til forskning, forskningen var på en måte bearbeidet før dere tok imot den, men forstyrrer denne forskningen deres praksis på noe vis? Ja, til en viss grad så gjør det det. Det kommer selvfølgelig an på tema. Når den er såpass bearbeidet som den er i dette tilfellet, så kanskje ikke så mye. Fordi den er veldig tilrettelagt for bruk inn i skolen, og det er gode eksempler og det er gode modeller som vi bruker. Men jeg tenker at ofte så opplever vi lærere at det er stor avstand mellom forskning og klasserommet. Og det som blir presentert av forskning, skoleforskning, så er det noen ganger at man ikke kjenner seg igjen i det. Og at det avskrives fordi det oppleves ikke nærme nok klasserommet og den problematikken man står i der. Så jeg tenker det er en stor avstand på det. Og denne bearbeidingen som ble gjort, det er jo på godt og vondt det. Vi får allerede presentert noe som noen andre har gjort og tenkt før oss. Så ja, det tenker jeg stor avstand, og så er det jo også for oss på skolen å kunne ha en kultur hvor man kan stille kritiske spørsmål, hvor det er lov å stille, men hvorfor det, uten at man skal gå i forsvar, eller at det skal oppleves som en kritikk. Og tradisjonelt så har vi jo dårlig kultur på det. Vi er veldig flinke til å si, ja, men vi er kjempebra, dette gjør vi bra, vi fortsetter sånn, eller dette fungerer ikke bra, det stopper vi med, uten å spørre hvorfor. Så begge deler, Jeg har lyst til å forfølge dette litt til å henvende meg til Maiken. Martin introduserer seg, eller sier at hans ambisjon i podcasten er ikke å være den kritiske journalisten. Han ønsker å på en måte løfte fram praksis eller forskere og la dem på en måte snakke. Og så sier Guro at forskningen og praksis bør gjensidig fortsette hverandre. I den undersøkelsen som dere har gjort, og det materialet dere har undersøkt, hvordan spiller dette inn? De kunnskapskildene som brukes, er det kunnskapskilder som på et eller annet vis forstyrrer eller utvider perspektivet? Eller er det mer kunnskapskilder eller som bekrefter det man selv gjør, eller som får lov å bevege seg nok så uten å bli utfordret kritisk? Går det å si noe om det? Ikke det fine med den kartleggingen vi her gjør, er jo på en måte bidra litt med det der at vi viser hvor mange kilder som finnes og alle mulighetene. Og der er jo også forskjellen stor, ikke sant? Det er en Facebook-gruppe som faktisk er laget for å dele undervisningsmateriale, for eksempel, er jo ganske forskjellig fra det at vi også har sett på faglitteraturen, da. Og da spenner det også ganske vidt det der hvordan kunnskap man bruker mest, da, ikke sant? Om det er mer sånn der, nå skal du ha noen råd som funker her og nå i klasserommet, eller om det er mer sånn for å på en måte heve blikket og få litt mer sånn helhetlig tilnærming. Så på en måte så ser vi jo ikke
vi går jo ikke i dybden på å se helt på den her balansen innenfor hver kunnskapskilde vi har sett på, men vi viser heller det der fantastiske mangfoldet som i dag faktisk finnes hvis du som lærer eller skoleaktør generelt har på en måte lyst på ny kunnskap og trenger kunnskap og inspirasjon. Men jeg tenker at det finnes, jeg synes samtalen peker på sånn utrolig interessante endringer og muligheter som finnes i lærerprofesjonen. Jeg vet jo selv at det er veldig sånn enkelt som forsker å stå og si at hvis man bare setter litt mer tid i profesjonsfellesskapet til å jobbe med denne kunnskapskildene sammen, så får man sikkert å skape mer sånn her ut av å forstyrre hverandre, da, som Guro sier, at man klarer å sette praksis og forskning mer inn til hverandre og skape koblinger. Men jeg vet jo at det, i hverdagen så trenger man jo ofte mer tips og triks og råd til den episoden eller den handlingen, det som skjer akkurat nå. Så det er jo sånn her balansen vi er litt sånn interessert i, da, og vi lærer det litt mer om hvordan man skaper koblingene mellom praksisfeltet og forskningsfeltet, da. Nettopp. Og det, som du sier, litt umiddelbare behovet for å få noen råd og noen svar, og det litt mer langsiktige man har bygget på systematisk kunnskap. Før vi avslutter, så skal vi ta opp et spørsmål som har kommet fra en av deltakerne. Det er et spørsmål som han som skriver av nysgjerrighet. Han skriver at ettersom 7 av 10 podcastlyttere er under 40 år, er det kanskje slik at podcastkilde som blir brukt av de yngre lærerne i Hermetegn framfor de eldre? Av ren nysgjerrighet kommer spørsmålet til Ann-Kristin. Den læreren som hadde lyttet til denne podcasten, og kanskje også de læreren som tok grepen, hvor gammel var vedkommende? Ja, denne læreren hører til 1 av 3, så læreren er 50 år. Nettopp. Og det trinnet som tok i bruk dette er fra 58 til 32. Så her har du hele spektret. Ganske stor spredning. Fint. Takk skal du ha. Vi nærmer oss slutten på webinaret. Jeg vil si tusen takk til bidragsyterne. Hadde vi nå vært fysisk i rommet, så skulle dere alle sammen fått hver deres eksemplar av denne fikskoppen. Den skal dere få tilsendt, som i hvert fall en liten symbolsk takk for bidraget. Og vi kan også minne om et par ting som vi jobber hos oss. En er kunnskapsbasen som vi lager, hvor vi prøver å nettopp skrive ut kunnskap som ligger i grenselandet, eller skjæringspunktet, mellom praksis og forskning. Men jeg skal også overlate ord og bilde til vår produsent, Vilde Bjørn Ødegård, som har vært produsent her i dag, som skal si noe om aktiviteter, fiksregi, fremover. Vær så god, Vilde. Fiskkommende fredag så har vi vår eller haustens første faglige frokost med samme tematikk som dagens webinar. Maiken blir med oss dit, og i tillegg så kommer professor Berit Karseth og Monica B. Neland fra UiO, Elise Koppang Frøyd, som har drevet med podcasten Læring, og tidligere rektor Siv Jakobsen. Og den faglige frokosten er i samarbeid med forskningsdagene. Den er gratis, men krever påmelding. Og vi lover altså at du i tillegg til å bli litt klokere, også blir litt mettere. Vi har også fått frokost. Det arrangeres for å bli nyoppusset. Det er Domus biblioteket, som altså er et av de 3 ærverdige gamle universitetsbygningene på Karl Johans gate. Mer sentralt enn 70 meter fra nasjonalstatsstasjonen er det vanskelig å få det. Men det er muligheten til det. Vi kommer også til å gjennomføre et webinar til denne høsten. Det er i uke 47. Da stiller vi spørsmål ved digitale ressurser. Det kommer mer om dette i sosiale medier og mer om dette i påmelding senere, men altså uke 47 så løfter vi frem digitale ressurser i skolen. Da gjenstår det å si takk for i dag. Takk for dere som hørte på. Jeg kan minne om at webinaret er tatt opp, og det blir lagt ut på vår YouTube-kanal, og vil også være mulig å lenke til fra vår hjemmeside. Hvis du ønsker å få med nå dette senere, eller ønsker å anbefale andre om å se dette webinaret, kanskje kan det også avstedkomme noen tanker rundt i praksisfeltet eller blant forskere, så er altså muligheten til stede. Vi sier takk for i dag.